spørre deg et spørsmål? Jeg skjønte det da, vet du. Kom igjen nå. Jo, hvis du måtte leve resten av livet ditt på en øde øy, og du måtte enten velge å ha noe å drikke på, dop så det holder, eller mat. Faen, hvorfor spør du om det, da? Nei, bare lurer da. Faen, det hadde vært kjipt å ikke ha hatt noe å drikke på, kjipt å ikke ha noe å røyke på, men hadde jeg ikke hatt noe mat, så hadde jeg jo sulta i hjel. Så mat er viktigst for deg da. Faen, er du blitt helt idiot, eller? Du må jo ha mat, men det er ikke noe viktig, nei. Det er mye mat i øl og sånn da. Jeg tror ikke jeg hadde holdt så jævla lenge hvis jeg bare måtte leve på øl, men hvorfor i helvete kunne jeg bare ta med meg én ting, ja? Hvorfor kunne ikke jeg tatt med meg det jeg var hypp på? Nei, du kunne ikke. Hvorfor ikke? Nei, du kunne bare ikke sant? Men Kutt ut med de der åndssvake spørsmåla dine, for faen. Ok, men jeg må få spørre deg dette. Hvis det ikke er et sånn fjernt opplegg-type spørsmål. Hvis du måtte være på en øde øy, og du hadde valget mellom TV, video- og pornofilmer, og en feit gammel kjerring, og... Det er det jeg mener med fjerne spørsmål. Kan du ikke bare svare på det da? Så skal jeg holde kjeft, please. Pornofilma, så klart. Du hadde virkelig tatt filma i stedet for en dame av kjøtt og blod? Jeg hadde tatt videofilma selv om det hadde vært fin. Det hadde bare blitt kødd med en dame uansett. Du vet jo hvordan dem er. Det er ikke garantert at du ville pult meg, ikke sant? Du hadde sørget for at jeg hadde følt meg skikkelig dust på en eller annen kjip måte, for du hadde jo skjønt at jeg var hoppekåt som faen. Det tror det finnes damer som du får det gratis av, eller? Hvis hun hadde vært 12 år, Hva faen har det med saken å gjøre? Du hadde ikke pult deg unge, vel? Altså hadde jeg ventet et par år da, ikke sant? Hva faen? Men uansett så hadde jeg tatt filma. Har du en videospiller som virker så klart, og plenty filmer, da vet du varene blir levert, ikke sant? Jo, det er mulig du har rett, altså. Faen, du er så fjern, altså. Klart jeg har rett. Burde det ikke være mer action i en jævla Chuck Norris-filma? Den bare prater jo. Det er du som driver og prater. Følg med da, ikke bare spør dustespørsmål. Ja, der var den jo ferdig også. Du befinner deg ved et stryk. 2 ungdommer er tatt av de frådende vannmassene, og de går den visse død i møte. Du har kun anledning til å redde den ene av dem, og du rekker altså ikke å redde begge to. De er helt vanlige ungdommer, men den ene av dem er funksjonshemmet. Det vil si lam fra livet og ned. Hvem av dem hadde du reddet? Og hvem Faen, det var sprøtt, ass. Først sitter du og spør syke spørsmål, og så kommer dette programmet på der de kommer med syke spørsmål. Nå kommer de til å si at de hadde reddet krøplingen. I denne sammenhengen har man ansvar for sine medmennesker, og man må forsøke... Hadde ikke du? Han andre kunne jo gå, da har du bruk fra en krøplinga. Nei, men jeg mener han friske, han kunne jo være skikkelig kjip da. Skikkelig rasshøl. Jo. Bare tenk på han... Hva er han heter? Han som bare har ett bein. Storken, ja. Han er jo dritkul, og han har jo bare ett bein. Han er kulere enn de fleste. Faen, hvis du diller og storken, legger han jo alltid på, og så fyrer han både 1 og 2 feinte på deg, hæ? Jo, du er inne på noe der, altså. La oss si han som hadde beina i orden var en skikkelig kødd, da. Kan jo være det. Sånn skikkelig min streiting med bolebukser og... Faen, kanskje han til og med var snut, ikke sant? Det hadde vært kjipt. Det hadde vært jævla kjipt. Vet du hva, jeg tror jeg hadde reddet krøplingen, ja. Uansett, ass. For eksempel gjenger, MC-bander eller lignende. Og så fikk du kjennskap til dette, i den grad at du visste da med sikkerhet at barnet var i besittelse av kriminelt belastende beviser. Ja, og det var også på det rene da at vedkommende var i ferd med å rote seg enda dypere ned i problemene. Ville du da meldt ditt eget barn til politiet og dermed fysisk forhindret han eller hun i å fortsette på en farlig forbrytersk løpebane? Altså, dette er et spørsmål det er fryktelig vanskelig å svare på, og man kan jo si at dette er et klassisk moralsk dilemma, hvor man presses mellom, la oss si, de universalistiske og de partikularistiske hensyn man kan ta i etikken. Altså, det å skulle sende sitt eget... Nei, kutt ut da! Tyste på ungen din, da. Det er en klin gærne, eller? Steite folk, altså. Jeg skjønner meg ikke på dem. De har jo faen ikke noe... Moral? Ja, nettopp. De har jo faen ikke noe moral, altså. At din datter har brutt med familien, hun er gått inn i en ekskluderende sekt.
Selv sier hun at hun aldri har vært lykkeligere, men du vet da at hun blitt hjernevasket, og at hun utnyttes på det groveste. Og jeg vet ikke, ville du da, med alle dine ressurser, og kanskje med makt til og med, og mot hennes vilje, fått henne ut av denne sekten? Eller, mot bedre vitende, godtatt hennes påstand om at hun aldri har vært lykkeligere? Dette også et klassisk spørsmål som vi kjenner ikke minst fra marxistisk filosofi. Altså, det mulig å være undertrykt eller eventuelt hjernevasket? Du dum, eller? Det har jo aldri hjulpet noen. Hvis du ikke hypp, så nytter det ikke. Du kan ikke få folk til å gjøre ting de ikke vil. Ikke det. Og spesielt når de ikke kan noe for det. Når alt bare skjer, liksom. De hypp på å drive med noe, så gjør de det uansett. Skal du sperre dem inne på livstid, da? Det nytter jo ikke det. Klart de kan noe for det. Har du hørt om noen som gjør noe som de egentlig ikke hypp på å gjøre, eller? Nei, kanskje ikke det, men... Nei, jeg vet da faen. Snu det hele på hodet her. Sett at du ble ufrivillig blandet inn i kriminelle aktiviteter av noen som sto deg nær. Og du ville selv risikert dom og fengsel for diverse kriminelle forhold. Og den eneste måten å unnslippe på ville altså være å avsløre ditt eget barn. Aldri i verden, altså. Du hadde tystet på dem? Nei, det vet jeg ikke. Men hadde ikke dem som blandet meg inn i noe meldt seg for snuten og regnvasket meg? Fy faen, da hadde jeg blitt forbannet. Men hvis de ikke hadde regnvasket deg, hadde du ikke tystet da? Nei, jeg hadde ikke tystet. Men når jeg slipper ut, så bør de være langt unna. Ja, nettopp. Eneste riktig å gjøre, helt klart. Du tyster bare ikke, uansett, ass. Ok, du knuser fyren senere, det hadde jeg også gjort. Jeg hadde banket han, ass. Fy faen, slått den halvt i hjel, ass. Men tyste? Nei. Samme her, ass. Men jeg hadde seipine, ass. Det hadde jeg gjort til å skreike om nåde, ass. Men hadde den fått noe nåde? Ikke faen! Hadde ikke fått nåde for 5 øre, ass. Fy faen, naboen har det opplegget om dagen, ass. Skikkelig renner junkiser her fra morgen til kveld, ass. Jeg har skjønt dette. De driver stort, ass. Og det liker jeg faen ikke. De trekker snut til gården, vet du. Streit nok å stikke og handle, liksom. Men med den dealingen de driver, var ikke det lenge, ass. Nei, det kan du ha rett i. Faen, jeg blir litt sånn paranoid da, vet du. Et eller annet småkjipt i lufta. Jeg vet du synes det teit, men da begynner jeg å tenke på lekebilen min da, vet du. Det kommer til å skje noe, altså. Det tror jeg faen meg. Har det på feelingen, altså. Det slutt å drite ut da. Faen, jeg møkler jeg å høre om den lekebilen, altså. Skjer det noe? Har ikke det noe med lekebilen din å gjøre? Ja, det skal du ikke si. Hvorfor skjer dette akkurat nå, liksom? Ja, men det har jo ikke skjedd noe ennå, da. Nei, men det noe på gang, skjønner du. Det noe på gang. Hva har du tenkt å gjøre? Tyste på dem? Tyste? Hva faen mener du? Jeg har aldri tystet på noen, jeg vel? Nei, men vet du noen annen måte å få dem til å slutte, eller? For du vet vel like godt som jeg hadde ingen slutter å deale før de blir tatt av snuten. Da, fy faen, Odd! Fy faen! Du prøver å si at jeg en tyster, ass! Fy faen, Odd! Jeg har aldri tystet! Aldri! Jeg bare kødda med det. Slapp av, herregud. Fy faen, du på tuppa, ass. Ja. Faen. Herregud, så sinna, vet du. Men du, Geir, jeg husker en fyr, ja. Han var sånn som deg. Ble helt krakkhinsk hvis du nevnte noe om tysting. Ble helt kling her. Ja vel, og så? Og så var han faen meg den tysteren, da. Hva faen i helvete det du sier for noe?